Som dere ser så ligger det en rev og slapper av. Han tar et middagslunch inn sånn cirka midt i bildet. Jeg skal prøve å snikke inn på og se om jeg får lagt ned den reven. Reiste seg opp og tittet i min retning for noen minutter siden.
da er vi på vei bort for å hente reven. Ja, der ligger den. Det var på stedet hvil. Det var litt tøffere skudd nå enn forrige gang. Lengre hold, ca. 100 meter. Reven fronta meg, så det var lite treffområde, men det er bare å bruke den tiden det trenger og prøve å plassere skuddet der det skal plasseres. Og det gikk veien denne gangen også. Så det gjelder å være på hugget. Jeg ser at han har fått det inn i ja, i front og ut gjennom brystkassa bak forbeinet. Så det var nok umiddelbar avgang. Det gikk bra igjen. Det er jo nesten for mye av det gode. Men sånn er jakta. Flaks og uflaks, det fordeler seg ganske jevnt. Så vi kommer tilbake.